Så da har jeg veldig lyst til å fortelle litt om hvordan vi gjør det, og hvorfor vi mener at vår løsning kan være en ganske smart og ressurseffektiv utnyttelse av mat og annet organisk avfall. Sånn helt innledningsvis, helt kort, og bare si litt om hvor vi holder til hen. Vi er lokalisert på Tiller, Tiller Øvre. I praksis er vi da helt nær ved Nidelva, når du kjører i retning Bratsberg. Og der nede har vi da, på basis av mange års erfaring og utvikling i andre selskap, og ideer som er utviklet i samarbeid med NTNU og SINTEF og NIBIO, bygd opp en prosess som vi har fått veldig positiv tilbakemelding på en sånn internasjonal patentsøknad. Det har jeg lyst til å si litt mer om da. På gulvet så har jeg tatt med meg noen eksempler på hva vi kan utnytte av ulike råvarer i det her anlegget vårt. Det er slam. Det kan være slam fra settefiskanlegg. Jeg har en liten pose med noe hestmøkk der. Jeg har litt kyllingmøkk i en av posene her. Og så er det også treflis, altså fra returtrevirke, som vi bruker som såkalt strukturmateriale i prosessen. Og her ser vi også biokull, som vi også produserer der nede. Vi er vel en av de første i Midt-Norge som produserer biokull kommersielt. Og det her kullet da, det inngår i reseptene våre, i jordblandingene, i tillegg til at vi får store mengder varme som vi bruker da. Men hva er det vi kan da bruke alle disse råvarene til? Før jeg svarer på det, så har jeg kunnet tenke meg å forklare dere litt om hva vi er opptatt av, og la det være bakgrunnen for det da. Rett før valget så slapp FN en ny rapport der man ropte høyt. Altså, vi står ved kode rød når det gjelder klima. Nå er det alvor. Og de fleste er jo enige om at forskerne sitt varsko når det gjelder her med at temperaturen stiger for raskt. Ut fra vårt syn da, så er det litt trist at vi dessverre ikke snakker om andre alvorlige trusler. Det er illustrert av dere anerkjente Stockholm Resilience Center. For eksempel det faktum om at vi risikerer å gå tom for fosfor. Og uten fosfor, ingen plantevekst. Videre da, i forbindelse med produksjon av kunstgjødsel, så har vi hentet ut så mye nitrogen av atmosfæren at å pøse det tilbake i landbruket i form av kunstgjødsel, og det fører til en alvorlig ubalanse. Altså stikkord her er overgjødsling, eutrofi, fortrengning av areal der artene våre på kloden skal leve. Og ikke minst tap av nitrogen i form av nitrat ut i marka eller gjennom ammoniak ut til luft. Vi bryter Göteborg-protokollen, så det suser. Norge slipper ut årlig rundt 30 000 tonn nitrogen i form av ammoniak til atmosfæren. Og dette har betydelig negativ effekt på økosystem, og det må i tillegg produseres tilsvarende mengder kunstgjødsel for å erstatte dette. Så med etablering av Jordpro så har vi forsøkt å gi et svar på disse utfordringene. Og vi gjenvinner blant annet rundt 90% av nitrogenet i avfallet. Dette er en mye omtalt mann fra Trondheim som en gang sa at det enkle ofte er det beste. Og vi heller jo litt mot den filosofien vi også, kan jeg nesten si. Dette er et bilde av organisasjonskartet vårt. Det henger i produksjonen, så derfor er bildet her nå tatt fra noen vinkler som ikke er helt sånn ideelt. Da. Men dette viser at vi da, som en relativt nyetablert bedrift allerede er kommet opp i et betydelig antall ansatte. Vi har faktisk passert flere milliarder. Og ved hjelp av da, de her trofaste medarbeiderne, så
som og mikroorganismer da, som finner seg egentlig det meste. Så lenge de får god tilgang på oksygen, og ellers litt kjærlig omtanke ved at vi roterer dem i de her reaktorene våre, så kan vi da omdanne massen og fange de her kritiske næringsstoffene. Det er næringsstoff som vi ellers ville ha brukt store mengder fossil energi på fremstil, eller at vi må hente fra den andre siden av kloden. Og anaerobe mikroorganismer, de jobber ekstremt effektivt da. Så på basis av de her avfallsfraksjonene som vi har stående her på gulvet, og flere til, så kan vi produsere mange ulike produkter. For eksempel frodig biogullen, vekstnæring, den gjødser lenge, den reduserer uttørkning, det er på grunn av biokullet, og den stimulerer jordlivet, fordi at vi har tatt med alle de her godsakene fra prosessen. Så vårt mål, det er at kortreist avfall det skal behandles i skalerbare anlegg, der vi kan produsere viktige produkter til anvendelse der avfallet oppstår. Og ikke minst ferdige produkter som det er betalingsvilje for. Altså ikke bare restprodukter som vi må forholde oss til, for at vi har løst et avfallsproblem her, så har vi fått et nytt problem der. Det er viktig. Så vi produserer produkter som gjør at vi kan redusere bruken av nitrogen, og skreddersy gjødsel ut fra bondens behov. Vi bevarer karbonet i jorda, og vi skaper grunnlag for det gode jordlivet som vi alle sammen er avhengig av for å få mat på bordet. Og som i neste omgang er at det er slik på tilførsel blir nitrogen, fordi at jorda fikser det på egen hånd. Og så kan vi også lage en del produkter som gjør at vi kan helt eller delvis redusere torvbruken da, når du kjøper sånn typisk posejord. Da begynner tiden å gå frem her, sikkert. Ja, da vil jeg bare kjapt si at vi holdt på å lage en LCA, altså Asplan Viak, er i gang med å lage en LCA-analyse. Vi har veldig stor tro på at vår prosess vil komme veldig heldig ut av det der, men det er jo komplekse saker, så det krever jo nesten et eget seminar for å komme til bunns i det der. Så i en måte ser så strengt på meg nå, så runder jeg av og har med, jeg kan være litt vekk.